Da har jeg lyst til å ønske velkommen til et kort pressepunkt. Vi har lagt et godt landsstyremøte bak oss. Det er et utålmodig landsstyremøte som er opptatt av at nettopp det politiske prosjektet vi har landet, det må vi få sette ut i livet. Og det var sterkt engasjement knyttet til det, spesielt til de store prosjektene. Kjell Ingolf har ledet arbeidet med en barnereform. Det å styrke barnetrygden, det å gjøre noe med foreldrepengeordningen, og også det å gi gratis barnehage fra barn 3 og oppover, har det vært sterk tilslutning til. Så har Olaug ledet en likeverdsreform som peker nettopp på viktigheten om vi har et samfunn, der vi har plass til alle, og der vi nettopp skaper et liv for de som trenger en ekstra støtte. Vi snakket om BPA-ordningen som vi ønsker å gi en nasjonal standard. Nettopp også det at kommuner får koordinatorer. Og når vi da knytter dette opp til en samarbeidsdebatt, så er det jo nettopp viktigheten om vi må få gjennomført dette. Fordi det trenger virkelig Norge. Så er det sånn at den beslutningen som går også på samarbeid, det skal partiet eier. Og det blir viktig for oss nå å sikre en prosess der organisasjonen har et eierskap til dette. Og vi visste, og jeg visste når jeg gav dette rådet, at det ville være ulike meninger om det. Men jeg tror hele landsstyret ser at med den beslutningsprosessen vi har lagt opp nå, så vil det være partiet som sammen tar en beslutning. Og vi er derfor enige om at vi skal ha et ekstraordinært landsmøte. Det blir fredag 2. november, der vi tar den beslutningen sammen. Det vil nå selvfølgelig involvere hele vår organisasjon. Vår fylkeslag har nå fått en marsjordre om å gjøre de initiativ i sine egne fylkeslag, for da å sikre en involvering opp mot den beslutningen KrF skal ta 2. november. Jeg opplevde at vi hadde en god runde. Det kommer til å være ulike meninger om dette. Men det er et veldig tydelig parti som sier at det er noe som er viktigere enn hvem vi samarbeider med. Og det står vi felles om. Og det vil være KrF selv. Der vi kjemper for menneskeverdets uendelige verdi, der vi kjemper for familiene, der vi kjemper for verdens fattige, det står vi sammen om. Og partiledelsen har vært tydelig på at vi er nødt til å gjøre en avklaring. Vi er nødt til å gjøre en reell avklaring denne høsten, og det var det veldig stor tilslutning til i vårt landsstyre.